Jeg trodde aldri jeg skulle sagt dette, for det er så sinnssykt lite politisk korrekt. Men altså, NRK, trollet, de har nå nesten bare muslimer som jobber der. Altså, det er en sinnssyk andel med muslimer som jobber der som PR-agenter for den der jævlige religionen. Altså, NRK må stoppes. Altså, se hva de har begynt på nå, NRK. Det der er heddenskap fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. Dette må stoppes nå.